Gerhard Munthe tegnet interiører, han har illustrert bøker og tegnet forelegg for treskjæring og porselen og alle typer arbeider. Det var han som tegnet, mens andre utførte jobben. Det finnes en vevnad i denne utstillingen som heter Nellik, som det var kona Sigrun som vevde. Og den var i ruteåkleteknikken, sånn som dette arbeidet også er, bygget opp av ruter. Hans farger som han brukte var krepsrød, rødfiolett, blågrønn, potteblått og messinggult. Men i denne veven her så er det litt andre farger, men de er inspirert av de gamle fargene, som også ruteåkler ofte ble brukt i tradisjonell veving i Norge. Garnet de bruker er samme type garn som de brukte på Munthes tid, spunnet fra ulla til gammel type norsk sau som heter spelsau. Og det er spunnet veldig fast og hardt, så det er litt annerledes enn det vanlige strikkegarnet. Strikkegarn skal jo være mykt, men vevegarn skal være litt hardt, så det bygger opp en flate i veven, et stoff. Nå skal jeg vise hvordan jeg skal veve en rute i denne veven her. Og da kan jeg først fortelle at hver rute er 8 renningstråder. Sånn at denne firkanten her, den er 8 renningstråder. Så den som går over 2, den blir da 16 tråder. Så da kan jeg telle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Og så plukker jeg opp annenhver en, går over og under bortover. Og så trekker jeg tråden igjennom. Da har jeg tatt 8 tråder opp. Og så lager jeg en liten bue og slår det ned med gaffelen. Så skal jeg gå den andre veien tilbake. Og da må jeg passe på at jeg tar der vi har tatt over forrige gang, må det nå være under. Så den siste tråden var under, da går jeg over den. Og så plukker jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tråder bortover den veien. Da tar jeg tråden gjennom der, lille nøstet mitt. Og så lager jeg en liten sånn bue. Og grunnen til at jeg gjør det, det er fordi at tråden skal jo gå i sikksakk mellom disse renningene, sånn at den trenger litt lengre vei enn selve bredden på ruten. Så slår jeg den ned med gaffelen, så blir den liggende litt sånn i sikksakk der. Og så bare går jeg tilbake igjen. Da skal det være 8 tråder jeg plukker opp. Det er 4, 5, 6, 7, 8. Sånn. Da er tråden igjennom der. Passer på at det blir den lille buen, at det ikke strammer sånn. For da blir liksom, da går det sammen sånn. Så må jeg ha den litt løs der, og så en liten sånn bue. Slår jeg den ned. Går jeg tilbake igjen. Her var det under, da er det over på tilbakeveien. Under, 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 under. 8 ganger bort sånn. Frem og tilbake. Slår jeg det ned, så ser jeg at det vokser det litt oppover for hver tråd jeg legger. Skal vi se. Tar jeg rask igjen, sånn, for å vise. Og så slår jeg det ned. Sånn fortsetter jeg oppover, helt jeg kommer helt opp. Det er viktig å slå det ned med gaffelen, sånn at det ikke blir for løst. Nå er jeg ferdig med den ruten der, og da skal jeg vise hvordan det blir mellom rutene. Der blir det en åpning, hvor det ikke er liksom, stoffet er bundet sammen. Det er helt i orden, sånn skal det være. Og den åpningen vil på en måte bli bundet sammen av det som kommer over i neste rekke. Men vi prøver å lage alle rutene i en linje først, før vi går til neste rekke. Så det neste jeg skal ta er da for eksempel denne, som legger seg inntil den røde. Og når vi kommer opp til det, sånn som denne ruten her, så er den litt spesiell, for den går over 3 firkanter. Så det blir da 8, 16, 24 tråder på akkurat denne spesielle ruten her. Og den. Ja, det er faktisk en del av de som går over 3 også. Så da må man telle 24 tråder på den. Men jeg skal ta den neste, og det er denne jeg skal begynne med her, som er den hvite.
Og da begynner jeg på samme måte med å telle 8 er en rute, 16 er to ruter. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Så tar jeg over og under sånn som jeg gjorde på den røde. Sånn. Akkurat på samme måte. Da blir det også en slisse mellom disse to rutene her. Hvis du vil prøve å veve en rute eller to, så er du velkommen til det. Om dere er to som vil prøve samtidig, så går det også bra. Det er god plass på krakken.